og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så er vi her med en first impression av et Jan Thomas-produkt. Dette er det første Jan Thomas-produktet jeg og Guro noen gang prøver. Yep. Men det kommer et par first impression fra Jan Thomas nå. Etter hvert, for jeg og Guro var på Vita for en stund tilbake, og da kjøpte jeg 3 eller 4 forskjellige produkter som jeg hadde lyst til å prøve. Jan Thomas Studio Cosmetics Lip Scrub i vanilje. Litt sånn skeptisk til vaniljedelen. I dag så har vi filmet en first impression på leppeprodukter vi har på oss her. Mm-hmm. Og vi har hatt på oss nå leppestift i 7 timer, var det det vi fant ut? Ja. Så leppene er, selv om de ikke er tørre, så er de slitne. Så det skal bli godt å ta en ordentlig lip scrub nå. Først så må vi kommentere pakningen. 10 poeng på pakningen, og 10 er det da det meste du kan få. Med liksom leppene der, et lokk du tar av. Pakningen er faktisk ganske viktig for meg. Mm. Jeg synes alltid det tels litt. Og så oppi da denne lille boksen, som er igjen nydelig, så har du glasskrukka med lokk. Du får 23 gram, noe som jeg synes faktisk er ganske bra. Og leppeskrubber som det her har med å vare ganske lenge. Du får produkt helt opp til kanten her, noe som igjen er veldig, veldig bra. Hvordan lukter den? For jeg synes jeg kjenner en biff. Det var veldig vaniljete. Ja, lukter, men jeg synes ikke det var overdrevent. Det minner meg om baking. Ja, det lukter det, altså vaniljesukker skikkelig. Ja, det er akkurat det det lukter. Og det gjør meg faktisk ikke noe, for det synes jeg lukter godt. Ja. Det står her at hvordan du bruker den er at du skal massere scrubben inn på leppene. Så skal du skylle det bort med vann, eller tørke det bort med papir. Ok, så du skal ikke sleike da. Den eneste erfaringen jeg har med lip scrubs er fra Lush, og der kunne du bare sleike det av. Jeg tror vi har prøvd en til hvor ikke du skulle gjøre det. Ok, før vi begynner å teste den så må vi nesten ta av oss leppeprodukter vi har på oss. Det står jo ikke om, liksom, om du skal ha den på noe etterpå eller sånn. Det står bare at du skal massere den inn, og så skylle den av liksom. Så det, ja, da gjør vi det. Jeg er alltid så usikker på hvordan man skal ta det på, fordi det er jo bare sukker, så det er jo liksom... Teksturen er veldig sånn, jeg trodde han skulle være litt mer sånn der, at han falt fra hverandre, men det er liksom som en litt sånn krem. Gjør jeg? Mye skal man bruke, jeg tror at det her var litt mye. Hører jeg at det her er da? Jeg tar underløpet først, jeg. Jeg tror jeg deler opp, jeg. Og så bare... Men sånn... Masserer vi det inn. Så når det står at det bare er for ytterlig bruk, så blir jeg alltid sånn redd for å skjelge det da. Sukkeret smelter. Mhm. Så du får til å sette bare en olje. Ja, det var ganske behagelig. Mhm. Jeg synes egentlig det her var behagelig uansett det. Du skal sikkert massere til sukkeret blir borte. Det smaker godt. Mhm. Men jeg er litt redd for å syse det. Ja, det er ikke så... Altså, det er ikke krysukker, og den lager ikke ting til leppene som du ikke kan ha i munnen. Mm. Vi tørker av med en klut. Jeg føler at jeg har spist litt. Jeg følte at jeg fikk noe, men tingen var det at det smakte faktisk litt godt an. Ikke det at igjen, jeg spiste veldig mye, men du fikk en veldig deilig følelse. Jeg har et sånt, fordi at når leppene mine blir tørre, så klarer ikke jeg å være å pelle på dem. Så jeg hadde et litt sånn sårområde her. Det har blitt mye bedre. Det man bør nå er jo å avslutte med en ordentlig fin lipbalm. Jeg kommer til å bruke Elizabeth Arden 8 Hour Cream. Jeg kommer til å ta et eller annet jeg finner. Men nei, den her likte jeg. Han tar bort liksom de tørre områdene. Han tar bort liksom den følelsen av at du har hatt på deg leppestift hele dagen. Du bruker ikke mye, selv om vi hadde på følelsen at vi tok på mye nå, men den her kommer til å vare lenge, altså. Mm-hmm. Jeg husker ikke hvor mye han koster. Nei, ikke jeg heller. Men vi kan linke den under her. Ja, vi ser om vi finner linken på Vita eller noe sånt, men jeg bare tenkte om det står på en måte hvor ofte man bør gjøre det, men det står det heller ikke. Nei. Så det er sikkert en sånn ting, typisk ting du kan ta og gjøre når du er veldig sår på leppene. Jeg gir det 9 av 10 sammenlagt. Jeg gir det 9 av 10 fordi jeg synes en lip scrub som du bare kan sleike av er lettere. Men det er sånn latskap ting. Jeg gir det 8 av 10. Bare fordi at, altså det er ikke det at det er noe feil med det, men jeg hadde håpet at jeg skulle være litt sånn mindre sår på leppa. Så 8 av 10, og det er ikke dårlig det. Nei. Det lover godt i hvert fall for de andre produktene fra Jan Thomas-linja som vi har tenkt å prøve. Gjør det. Så vi har noen sminkegreier som kommer i en video en annen gang. Tusen takk for at dere så på. Legg gjerne igjen en kommentar hvis dere har lyst til å se flere first impression-videoer. Vi har en del produkter vi skal filme det på, så hvis dere vil at det skal komme litt oftere, så gi oss beskjed. Tusen takk for at dere så på. Husk å like den videoen her. Abonner for å få med flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!